Ja, hallo sam. Hvordan går det med dere? Jo, da det går sikkert bra. Nå skal vi ha prøve om kapitlet som heter Alle snakker om været. Det blir interessant og spennende og artig. Vi har selvfølgelig han godeste Bingo på plass, har vi ikke det? Bingo! Bingo! Kom igjen! Kjøy opp! Kjøy Heia, Bingo. God dag, god dag. Har du pyntet deg i dag? Åja, hvorfor det? Skal du være meteorolog? Meteorolog? Hvorfor i all svarten skal du være meteorolog? Åja, du skal melde at det blir godt vær, sånn at du kan... Vær på god utkikk etter kvinnfolk. Ja, ja, du får ha lykke til, Bingo. Jeg håper du finner noen som du kan dele livet med. Det har vært artig det. Yes, vi må vel gå igjennom spørsmålene. Vi har 16 spørsmål i dag. Det er en ganske lang prøve, men det skal gå greit hvis dere forbereder dere godt. Første spørsmål. Hva en meteorolog, som han Bingo nettopp visste oss? Jo, det en som studerer og forsker på været. Det gjerne de her vi ser i TV og på værmeldinger. Da det meteorologer som presenterer det. Oppgave 2. Hva betyr det at vann fordamper og kondenserer? Vann, det kan jo være i tre former. Vi har fast form, altså is. Vi har flytende form, altså vann. Og vi har gassform som er vanndamp. Når vann fordamper, så går det fra vann til damp. Og motsatt, når det kondenserer, så går det fra damp og tilbake til flytende vann. Oppgave 3. Kan du tre ulike nedbørstyper? Det skal dere kunne. For eksempel snø, regn, hagel, sludd. Det er flere, men jeg trenger ikke å nevne alle sammen. Oppgave 4 må dere lære dere denne pugge-oppgaven. Hvilke tre lag deler vi skyene inn i, og hvor høyt ligger de? Der kan dere få 6 poeng, så den er lurt å pugge skikkelig. Vi har altså tre forskjellige lag. Vi har høye skyer. De er fra 5000 meter og oppover. Vi har midlere skyer, som er fra 2000 til 5000 meter, og vi har lave skyer, som er under 2000 meter opp i lufta. Oppgave 5, der skal ikke jeg begynne å tegne for dere, men dere skal tegne værsymbolene for tåke, tordenvær, delvis skyet, bris, kuling og storm. Og da er det noen skyer og litt sol kanskje, og noen piler dere må tegne, i alle fall på vind. De symbolene de finner dere på side 88 i boka, så de må dere pugge. Oppgave 6. Hva et barometer? Et barometer, det er et apparat som måler lufttrykket. Oppgave 7 da, det er jo et spørsmål om hva lufttrykk er for noe, og det er vekta av lufta over et sted. Vil se at det mange kilometer med luft over skolen her, for eksempel. Og da er lufttrykket den vekten av all lufta som er rett over skolen. Sånn kan vi se det på enkelt vis. Oppgave 8. Hvordan dannes det vind? Det er et ganske avansert spørsmål, men vi skal svare enkelt på det. Og det er rett og slett at det er trykkforskjeller i lufta, både lavtrykk og høytrykk, som skaper vind. Dersom det er lavtrykk, der er det lite luft, og da kommer det luft til områder med lavtrykk, sånn at det blir vind. Det er det her vi føler som vind. Oppgave 9. Sorter disse etter vindstyrke. Bruk tallene 1-5. Og da bruker vi 1 på den minste vind, altså minst hastighet på, og bruk 5 på den som er sterkest. Rekkefølgen her blir da liten storm blir jo nummer 4, orkan blir nummer 5, det er den sterkeste. Fløy vind er den svakeste vind,
frisk bris nummer 2 og sterk kuling nummer 3. Oppgave 10, hva en værhane? En værhane, det en figur som snur seg etter vindretninga. De ser vi ofte oppe på taket av forskjellige hus og sånn. Kan være veldig kjekt å ha. Oppgave 11, hvorfor må temperatur måles i skyggen? Den må måles i skyggen på grunn av at du hørte noen her ute i gangen. Det var veldig, veldig forstyrrende for Knut Tore. Jep, jep. Hvorfor må temperatur måles i skyggen? Jo, den må måles der for at solstrålene varmer opp temperaturmåleren, sånn at vi får en feilaktig lesing hvis vi har den stående i sola. Oppgave 12. Hvilket instrument og hvilken måleenhet bruker vi når vi skal måle temperatur? Instrumentet er selvfølgelig et termometer. Måleenheten er Celsius. Den bruker vi her i Norge. Oppgave 13. Hva klima? Klima, det nedbør, vind og temperatur på et sted. Oppgave 14. Hva den viktige havstrømmen utenfor norskekysten, og hvor kommer den fra? Her har vi hatt spørsmål om tidligere, men den heter fremdeles Golfstrømmen, og den kommer fra Mexikogulfen. Oppgave 15 samme type oppgave, altså hvorfor den viktig, den her Golfstrømmen? Den viktig for at den lager et varmere klima for oss i Norge, sånn at vi kan bo her, ellers hadde det vært dekket is hele kysten. Oppgave 16. Lag en tegning hvor du forklarer vannets kretsløp med ord, piler og tegninger. Der må dere se i kladjeboka deres. Dere har tegnet et sånt kretsløp tidligere. I tillegg så står det på side 90 i boka, så dere kan studere den også. Men da vi altså ferdige med gjennomgangen av prøven. Jeg håper dere ser denne videoen og håper dere forbereder dere meget godt. Det har vært stas. Siste ord dette, Bingo. Har du funnet denne kvinnfolk? Ja, han har funnet seg et kvinnfolk. Hva angrer du? Han angrer seg veldig.